snekka. Det går ikke så veldig fort, men det ble utrolig behagelig. Litt stramming av stag, men dette skal bli deilig. Du må spri litt. Du må holde den ut. Sett deg med foten i hjørnet der. Der, ja. Da har vi Kristine som spristang. Passer perfekt, ser jeg. Utrolig god jobb. Jeg tror hun sliter seg ut snart, men det går vel greit en stund til.